Da er vi spent her i Trondheim. Er det noe liv ombord på Iveråsen? Er det håp om olje? Ja, nå er vi i gang. Det er bra. Det er en stor glede, Bjørn, som prosjektets leder, og kunne gratulere dere også med en sikker og trygg oppstart av Åsen. Og i helt i henhold til våre prioriteringer med AMS, kvalitet først, da fikk vi den raskeste første olje. Så igjen, gratulerer så mye, og ærlig, gratulerer. Ja! Yeah!